Dette ser kanskje ut som en helt naturlig innsjø, men den er faktisk skapt av mennesker. Hvorfor i all verden er den her? Jo! Elva Gudbrandsdalslågen har rent her gjennom i tusenvis av år. På 1960-tallet så ville man utnytte kreftene i vannmassene til å produsere strøm. Og da fant de plassen der vannet rann fortest. Nemlig... Hunderfossen! Her bygde de en demning og laget den kunstige sjøen for å få nok vann til kraftverket. Inni demninga så går det to tunneler, 50 meter, rett ned i berget. Og nedi der så står det to sånne svære turbiner. 320 000 liter vann i sekundet driver det digre besen her i rundt. Når turbinen roterer, så dreies akslinga den er festet i. I den andre enden av denne akslinga, så er det en generator. Generatorens rotor er festet i den samme akslinga, sånn at den også snurrer rundt inni generatoren. Elektromagnetisk induksjon er det som gjør at vi på denne måten får dratt ut energien i vannmassene og gjort det om til strøm. Men hvorfor ser vi at vannkraft er fornybar? Jo, alt vann på jorda inngår i et kretsløp som vi kan se på som livsløpet til vannmolekylene. Etter at lågen har passert demninga, så renner vannet videre og kommer til slutt til havet. Varme fra sola fordamper vannet på havoverflata, og denne vanndampen stiger oppover. Kulden oppi atmosfæren gjør at dampen kondenserer til vanndråper, som igjen faller ned som regn. Noe av regnet som detter ned i fjellene i Oppland samles opp i lågen, og kan dermed på nytt passere kraftverket vårt i Hunderfossen. Helt naturlig. Men elva er jo bosted til mange dyr, ikke minst hunderørreten. Verdens største ørretslag. Så hvordan sørger vi for at dyrelivet ikke forsvinner når vi setter opp et vannkraftverk? Jo, vi bygger en trapp til fisken. Det ser kanskje ikke helt sånn ut. Altså, fisken i elva er avhengig av å svømme opp i elva for å gyte. Altså lag fiskebarn. Men med diger demning i veien, så kan dette bli litt vanskelig. Derfor ser trappa sånn ut. Her kan fisken bare hoppe oppover trinnene og leve sånn som den bestandig har gjort, samtidig som vi menneskene utnytter kreftene i elva til våres bruk.